Hvem har ikke hatt besøk av en emissær? Det var i tidligere tider det, vil kanskje noen si. Tittelen brukes fremdeles den, men mest hører vi nok i dag om evangelister, forkynnere eller predikanter. I noen program fremover skal vi friske opp igjen tanker rundt disse evangeliets budbærere, ta for oss hvordan tjenesten startet, hvilke vilkår de arbeidet under, hvor møtene ble holdt, tekster og bosted, og ikke minst, hvordan tok de seg fram fra bygd til bygd. Ja, emnene er mange, og jeg håper det vil bli interessant å følge med, og få flere også gjenkjennende, vil jeg tro. Mot slutten av serien vil jeg ta eksempler fra far, Torleiv Rensel, sin tid som emissær. Ut fra dagbøker han skrev fra sin 30 år lange tjeneste midt på 1900-tallet. Så la oss starte med spørsmålet. Hvordan fødtes ideen om dette å reise rundt og forkynne Guds ord? Naturlig blir det da å gå helt tilbake til Hans Nilsen Hauge, som ble født i 1771. Under våronna 1796, da denne 25 år gamle bondesønnen går ute på jorden i Rolfsøy i Østfold, blir han overmannet av en enorm gudsopplevelse. Tilfeldig var det nok heller ikke at han denne dagen bak plogen gikk og sang «Jesus, din søte forening og smake, lenges og trenges mitt hjerte og sinn». Hans var, som de fleste, døpt og konfirmert og hadde sin tro på Jesus. Men, som han selv forteller, hjertet var ikke med. Lenge hadde han bedt om en forandring. Dette er hva han videre gjengir fra denne vårdagen. «Mitt sinn ble så oppløftet til Gud at jeg ikke sanset meg. Ingen kan ta fra meg dette. Mitt sinn var nytt. Jeg sørget over alle synder og kjente en sterk trang til at menneskene skulle få del med meg i samme nåde.» Da den unge Hauge kom hjem fra våronna den kvelden, var han ikke til å kjenne igjen, står det å lese i hans memoarer. Han lyste av forløst glede og talte begeistrede ord om Guds kjærlighet. Ja, det var et guddommelig marsjordre han hadde fått denne dagen. Slik opplevde han det, og spurte Jesus hva han skulle si. «Du skal bekjenne mitt navn for menneskene», sa han, «formane dem til å søke meg mens jeg finnes, kalle på meg når jeg er nær, og røre ved deres hjerter, så de kan omvende seg fra mørket til lyset.» Personlig evangelisering kan vi vel si at dette dreide seg om. Noen prekestol trengte han ikke, mente han, men tok i stedet i bruk det arbeidsmønstre som Gud hadde gitt Israel, slik det står i 5. Mosebok kapittel 6. «De ord som jeg byr deg i dag skal være på ditt hjerte, og du skal gjenta dem for dine barn og tale om dem når du går på veien, når du sitter i ditt hus, når du legger deg, og når du står opp.» Evangeliet måtte ut til folket der de befant seg, og dette var en helt ny tanke. Men ingenting ble lettkjøpt for den unge Hauge, især når det gjaldt den store trangen til å dele evangeliet om Jesus utover i landet. Et evangelie som måtte få spire hjertet til den enkelte, og der det viktige var at liv og lære fikk gå hånd i hånd. Kjærlighet til Jesus og kjærlighet til vår neste. Hindre Hauge nå støtte på var en lov som den dansk-norske kongen Christian den 6. hadde innført 30 år før Hauge ble født, nemlig konventikkelplakaten. Denne 17-punkters lange loven forbød nemlig lekpredikanter, altså de uten teologisk utdannelse, å avholde gudelige forsamlinger. «Ingen mannfolk eller kvinner», sto det, «må reise omkring, alene eller med følgeskap, fra sted til annet, under navn at styrke og oppvekke andre, og der anstille samlinger. Vidløftige taler av ulærde var forbudt, og husandakter skulle ikke være for mer enn 1 til 3 personer utenom familien.» Men hva lå bak en slik streng regulering? At kampen for frihet til å holde gudelige forsamlinger, som det het, skulle vise seg å bli både lang og smertefull. Ja, det skal vi høre mer om i neste program.